Petter Dass var en norsk prest og dikter. Han ble født i 1647 i Nordland fylke. Senere, i en alder av 20 år, flyttet han til København for å studere teologi, og her ble han i 3 år. Her tok han også den nødvendige presteeksamen, og når eksamen var bestått, flyttet han hjem og tilbake til hjemstedet Helgeland. Dass sitt forfatterskap er skrevet i en poetisk form, og i og med at han arbeidet som prest, var mye av det han skrev beregnet til bruk i menigheten. I dag kan vi dele forfatterskapet hans inn i 2 hovedkategorier. Den første hovedkategorien er religiøse sanger og salmer, som inneholder religiøse verk. Den andre hovedkategorien er verslig dikting, som blant annet omfatter viser, rim og dikt. Under denne kategorien hører også et av hans mest kjente verker til, nemlig Nordlandstrompet. Nordlandstrompet er et hyllestdikt skrevet til og om Nordland. Det består av 2 innledningsdikt og 1 hoveddel, som beskriver områdene nærværende Nordland og Troms fylker. I diktet skildres Nordlands naturforhold, næringsvilkår og folkeliv, og diktet ble skrevet i den hensikt å lovprise Guds skapverk. Omtrent ingen av Petter Dass sine tekster ble trykt mens han levde, men etter hans død i 1707 har de blitt spredt rundt som avskrifter.